Her sitter Anders og tvillingbroren og ser på hverandre. Kuttet å holde på med det hele veien. Det er kyst. Det er tatt. Det rekker tunga. Rekker tunga nå. Nei! Gjør det. Nei! Kyss! Nå kyssa dere. Nå stresser du bikkjegger, så... Bikkjegger ligger helt rolig, da. Ja, men det for at den stressa, da. Kyss da, kyss. Nei! Mm-hmm.